Guds fred, det ord som jeg vil dele med dere, det ifra profeten Jesajas, kapittel 49, og ifra vers 14. Og der står det slik: «Men Sion sa, Herren har forlatt meg, min Herre har glemt meg. Kan vel kvinne glemme sitt diende barn, så hun ikke har medynk med barnet ved sitt bryst? Sannelig, disse kan vel glemme, men jeg kan ikke glemme deg. Se, i begge mine hender har jeg tegnet deg. Dine murer står alltid framfor meg.» Gud har glemt meg, sa de i Israel. De var i landflyktighet, og de lengta tilbake til Sion. Og midt oppi dette her så følte de at Gud hadde forlatt dem. Gud var så langt borte. Og de sa, Herren har forlatt meg. Det finnes vel ingenting som er så vondt å føle at man blir forlatt av noen. Og i alle fall når man opplever at Gud har forlatt meg. Han ser meg jo ikke. Jeg opplever jo ikke noe med han. Han er jo så borte. Og når vi kanskje opplever ting i livet som er vanskelig og håpløse, og vi kjenner på presset, så blir vi kanskje litt sånn vi jo, akkurat som Israel-folket, og sier at Gud, han har forlatt meg. Men Gud taler igjennom profeten og sier, kan vel en kvinne glemme sitt diende barn, så hun ikke har medynk med barnet ved sitt bryst? Sannelig, disse kan hun vel glemme, men jeg kan ikke glemme deg. Gud har ikke glemt oss. Her tar profeten fram noe av det sterkeste av kjærlighet som vi mennesker kjenner til, nemlig mors kjærlighet til barnet sitt. Vi som har opplevd å være foreldre og er foreldre, vi husker jo kanskje da vi fikk holde dette lille barnet vi hadde fått i våre hender, og jeg husker veldig godt det. Og noe som var veldig spesielt, det var det at jeg har en kone som har et veldig godt sovehjerte. Og jeg kunne vel nesten rive ned huset, og hun bare sov. Men den dagen vi fikk barn, så var det noe spesielt som skjedde. For da kunne jeg våkne på natta, og plutselig så jeg at Lisbeth, hun satt med barnet ved sitt bryst, og hun hadde våknet, og jeg tenkte, når våkna du? Nei, det var noe med mors følelse og noe med mors kjærlighet som gjorde at den var så sterk. Den var så våken, for hun visste, nå har jeg et ansvar, nå har jeg et barn. Sånn er også Gud innenfor oss. Han elsker oss med en evig, uforandelig kjærlighet. Det sterkeste båndet som er, og han sier at om en mor til og med skulle glemme deg, så glemmer ikke jeg deg, sier Herren. For se, i begge mine hender så har jeg tegnet deg. Gud viser sin kjærlighet ved dette ordet. Men Gud viser sin kjærlighet nettopp igjennom de ordene her også, at vi er tegnet i hans hender. Da Jesus døde på Golgata kors, så slo de naglene igjennom hans hender. Og det står faktisk det at en dag så skal Israel-folket skue opp til han som de har gjennomstunget. Når Jesus møtte disiplene etter oppstandelsen, så viste han dem sine hender, og han viste sin side. Vi kjenner jo historien da Jesus gikk gjennom veggene og kom inn til den fryktsomme disippelflokken, som var så redde, som var så utrygge. Men plutselig så står Jesus der, og han sier, her dere tegnet. Dere er tegnet i mine hender. Det er godt å vite at Gud viser sin kjærlighet til oss nettopp gjennom Golgata kors. Det er der Gud kommer med sitt nærvær. Det er når jeg tror på at Jesus døde for meg. Jesus sto opp igjen på den tredje dag, og han bærer naglemerkene i sine hender. Det er noe som forteller
at Gud har ikke glemt meg, selv om jeg føler kanskje noen ganger at Gud er så langt borte. Den lille historien som vi også leser i Lukas 15 om den bortkommende sønnen som hadde fått alt av arv og dro utenlands, vi kjenner til det. Og han brukte opp alt sammen, og han levde et liv der som var smakløs. Og til slutt så delte han mat med grisene, kan vi lese. Men plutselig så våkner han opp og tenker, nå vil jeg gå hjem til min far. Nå vil jeg heller være en tjenestegutt der hjemme på gården, eller å leve som jeg gjør. Og så tar han beslutningen, og så drar han hjemover. Og han tenkte jo at nå kommer jeg nok til å få høre det, hvordan jeg har kastet bort livet mitt. Men en av de vakreste ord jeg leser og vet om, det er disse ordene her. Da så hans far ham, da han ennå var langt borte. Gud vår far, hadde ikke glemt ham. Gud vår far har ikke glemt dem, selv om vi kanskje føler at vi er så langt borte fra Gud. Det har kommet så mye imellom. Det er så mange vanskeligheter som jeg opplever i livet. Men jeg har lyst til å fortelle deg her i kveld at Gud ser deg også når du er langt borte. Gud er der. Gud har ikke forlatt deg. Jobb ropte i fortvilelse til sin Gud. Men han skjønte og forsto etter hvert at selv om det var kamper og prøvelser, så var Gud der. Så han roper også triumferende ut at jeg vet at min gjenløser, han lever. Og som den siste er det han som skal stå fram på støvet. Kjære venn, jeg hilser deg med disse ordene her i dag. Jeg hilser deg med de ordene at Gud glemmer ikke deg. Like sikkert som mor løfter opp barnet til sitt bryst med omsorg og favner om det og gir det mat, slik er også Gud med oss. Kast deg i frelserens armer. Legg deg til ro ved hans bryst. Hør hvor det stormer der ute. Her er det rolig og tyst. Gud velsigne deg. Amen. Anne-Kristin Lindberg sang «Ovan der», og det er vårt trosmål. Og her sitter jeg med kveldens første gjest. Han har allerede delt Guds ord. Det var herlig å få del i. Velkommen til studio direkte, Willy Dalskås. Tusen takk. Det er jo ikke første gangen du er her, Willy. Nei, jeg tror det må være rundt fjerde eller femte gangen. Ja. Jeg var faktisk veldig tidlig når Visjon Norge startet opp. Ja, og så... Og så var du her en gang sammen med Arnfinn Clemmensen. Det var siste gang, ja. Ja, stemmer det. Og da var vi her da, på huset. Mm. Ja. Ja, da fikk jeg lov å sitte sammen med dere. Mm. Men vi er jo inne i vårinnsamlingen, for å si det sånn, her på TV-Visjon Norge, Willy. Hvor langt når, tror du, Visjon Norge ut, og hvor viktig er det med Visjon Norge? Nei, jeg synes det er veldig viktig, og jeg synes det er veldig bra at man når folk. Jeg tror ikke vi aner hvor mange som egentlig titter på Visjon Norge. Nei. Det blir jo nesten sånn at med TV sånn generelt, og det er mange som sier at de ser ikke på TV og det, men så ser de på ting allikevel da. Ja. Og sånn er det også med de kristne kanalene. Det er mange som ser på dem som kanskje ikke vi ser eller opplever å komme på våre møter og høre oss der. Mm. Men hjemme så kan de sitte i stua, og de kan se på og følge med på Visjon Norge og mange andre kanaler. Det synes jeg er veldig bra. Veldig ærlig. Ja. Mm. Willy, du er gift med Lisbeth. Dere har 3 barn, 3 barn, 8 barnebarn. Så er det på plass, i hvert fall i store trekk, Willy. Ja. Men Willy... Hvordan kom du til tro på Jesus? Ja, jeg har vel egentlig alltid trodd på Jesus. Helt siden du stablet deg på søndagsskolen og sånn, så har jo troen ligget der. Det er jo sånn med oss fleste, da, nordmenn i hvert fall på den tiden der, at vi ble jo døpt, og vi ble konfirmert, og vi tilhørte kirken og så videre. Og vi var jo en sånn ganske alminnelig familie sånn, hjemme. Jeg vokste opp med 2 søsken.
og mor og far da. Og vi var arbeidet var arbeidsfolk. Det var pappa jobbet på industri og mamma jobbet en del som vaskedam og sånn vokste jo jeg opp i et veldig godt hjem. Men samtidig så var det jo det dro jo mange andre veier også. Ting da, sånn at jeg opplevde vel at når jeg var en sånn rundt 18-19 år, at jeg kom liksom inn i en sånn veldig krise. Liksom mange spørsmål som man ofte tenker når man ung da. Hva meningen med livet? Hva finnes det noen plan for meg? Og det rare var at jeg kjente jo allerede da at det var en vilje, det var en plan, som ikke jeg skjønte helt hva for noe. Og opplevde det da at jeg etter hvert ja, søkte og prøvde å finne ut av ting. Og så hadde jeg en veldig god barndomskammerat som heter Kjell Eliassen. Han hadde begynt i et kor i metodistkirken på Notodden. For det er Notodden vi snakker om. Ja, det er Notodden. Jeg har vokst opp i Notodden, ja. Og da fikk han meg med på disse her øvelsene da. Det var først et ungdomskor, og så etter hvert så hadde de også et brødrekor der, så fikk de meg med der. Og da opplevde jo jeg en veldig sånn god atmosfære, velkomst. Det var godt å være der. Og det var jo, jeg hadde jo aldri trodd at jeg skulle bli noen sanger sånn sett, men jeg opplevde at jeg fant min plass i koret der, og kjente jo det, at når det var fester eller møter og hørte presten tale, så kjente jeg at det var en som dro på meg og kalte på meg, og det var jo Jesus. Ja. Så kom jo da til det øyeblikket at jeg tok en beslutning, at jeg ville bli en kristen, og jeg gikk frem til alteret der og bøyde kne og tok imot Jesus. Ja, så flott. Det, han kalte deg på en måte sterkere. Du hadde troen med deg, men kom litt. Du var jo inne på den bortkomne sønnen her i dag. Ja, det er jo sånn at mange mennesker er jo så mye nærere enn det de tror. Ja. Og det skal lite til for å bli frelst. Vi gjør det kanskje veldig vanskelig. Arild Edvardsen sa det vel på den måten at det er nesten som vi setter opp et hinderløp for folk, sånn, når de vil komme til Jesus og til korset. Ja. At det er så mange ting de må ordne på og gjøre opp for, og ting og tang. Men vi glemmer ofte at røveren på korset, han ba om en tanke. Ja. Og det holdt. Ja. Ja. Jesus sa jo sannelig, i dag skal du være med meg i paradis. Ja. Og det synes jeg er fantastisk godt å vete. Og jeg tror vi blir overrasket den dagen vi kommer til himmelen, at der er det mange som vi kanskje trodde aldri skulle komme dit. Fordi de ropte på Jesus, de tenkte på Jesus, de ga sitt liv til Jesus på sin måte. Ja, så flott. Willy, hvordan leder Herren deg da videre fra denne opplevelsen du hadde der? Nei, en neste opplevelse etter det at jeg hadde blitt en kristen da, og var jo blitt trygg og tenkte nå går vi i hvert fall, nå er jeg på veien til himmelen, som vi så ofte sang om i dette koret. Men så kom jeg var ute i siviltjeneste i Østfold, i Våler i Østfold, og da kom jeg sammen med noen pinsevenner. Og dem hadde jeg jo nesten blitt advart litt for i kjerka og sånn hjemme da, for jeg hadde jo vært litt inne i gangene der og hørt litt, og jeg synes det var ganske mye bråk med dem, så jeg var jo litt redd dem. Men da kom jeg sammen med to pinsevenner blant annet, og så var jeg med dem på møter. Og da var det et spesielt møte i Vestby med en evangelist som heter Carl Ferger. Veldig sterk, herlig salva broder. Og han vitna jo og preka, og jeg kjente at her er jo noe som ikke jeg har, og som jeg ikke har hørt om før. Fordi at han hadde en veldig salvelse over seg. Så når han preka, så jeg husker veldig godt han preka om det. Men da spurte han meg etter møtet, for jeg var jo fremme med et forbund da. Så spurte han meg om jeg var døpt i den hellige ånd. Og jeg visste jo ikke hva det var for noe. Jeg reagerte veldig når pinsevennen begynte å snakke om dåp. Ja. Jeg var jo barnedøpt, og det mente jeg holdt, og ja. Sånn og sånn. Men da
Da fortalte han litt om dette med dåpen I den hellige ånd, at det var å bli fylt med den hellige ånd og oppleve det som liksom pinsevennene opplevde. Jeg opplevde jo ikke noe da, men jeg ble en søkende. Ja. Og da fikk jeg tak I liksom litt stoff, og da fant jeg en bok av Oddvar Trenander som handlet om dette med å bli fylt av den hellige ånd. Og da leser jeg det den boka, at hvis du kjenner glede og sånn I hjertet ditt for Jesus og alt, så du der. Altså, han skrev på en sånn veldig fin, sterk måte. Og jeg trodde jeg hadde det, vet du. Ja. Så jeg misforstod nesten hele det der greiene, at jeg måtte søke og jeg måtte holde på. Nei, det kom automatisk. Jeg var hjemme på Perm og var sammen med en broder. Vi hadde vært på møte. Kom hjem på hybelen hans, så falt den hellige ånd over oss, og jeg ble fylt med den hellige ånd. Og satt og jublet hele natta. Jeg gikk ut, det var en juni morgen, jeg gikk ut av den porten, og det var en ny dag, og det var en ny tid, for ja. Gud hadde fylt meg med den hellige ånd, og jeg hadde fått salvelse til noe som Herren ville bruke meg til. Så fint å høre. Du blir selvfølgelig med videre, Willy. Men vi må til callsenteret for å høre hva som skjer der ute, David og Randi. Ja. Far og sønn, Bent Harald og Bjørnar Berntsen her. Og jeg sitter da fortsatt med Willy Dalskås. Og Willy, han har vært på feltet I flere ti år, nesten mange. Sammen med sin kjære Lisbeth. Og Willy, du startet tjenesten på mange måter sammen med Arnfinn Klemmensen som forkynner og evangelister, var det begge to. Men før det da, så fant du Lisbeth. Og hvordan skjedde det? Nei, som jeg sa, så begynte jeg å gå på pinsemøter da, og fikk jo den sterke opplevelsen og litt sånn forskjellig. Og jeg la jo merke til disse jentene I koret, ungdomskoret I Philadelphia Moss. Og der var hun. Men jeg tenkte jo da, liksom jeg begynte å prate med hun, og ja, kjente jo det var en gobling her, så var ikke hun gamle jenta, vet du. Så jeg tenkte at... Var barnerom? Ja, jeg tenkte at jeg var alt for ung, tenkte jeg, vet du. Så vi ble jo sammen da, men så sa jeg at vi kan ikke være sammen. Du var for ung, liksom. Jeg sa vel ikke akkurat det, men jeg tenkte jeg får vente litt. Og så, ja. Ja. Så jeg liksom slo opp på en måte da. Men det var kanskje eneste jente jeg har slått opp med, tror jeg. Ja, tenk på det da. Men hun sa det til mora sin. Hun kom hjem at jeg hadde gjort det, at det var slutt. Men så sa hun det at, men jeg vet det, sa hun, at Gud vil at vi skal være sammen. Amen. Så han kommer tilbake igjen. Ja. Det gjorde jeg. Ja. Så ja, vi fikk følge da, og... Hun var 17 år, så forlovet vår, og 18 år gammel, så ble hun gift. Jeg jo 5 år eldre da, så jeg... Ja. Men det var jo... Det var herlig det, og vi har hatt det veldig godt sammen. Det klart, vi har hatt våre utfordringer som fleste har, men ja, ja. Gud har vært god mot oss ja. På mange måter, det kan jeg virkelig vitne om. Hvordan var det han ledet dere ut I... Nei, det var jo det at hun hadde jo en veldig sterk tjeneste til henne, både I å, hun kunne jo forkynne, hun kunne vitne, hun kunne preke, hun kunne, og veldig sterk I bønn. Ja. Og dette med jo, at vi hadde opplevd en sterk åndsopplevelse begge to, det var jo også veldig spesielt, fordi at for det første så, når vi gifta vår, da, så flytta jo hun oppover til Notodden og fikk jobb etter hvert på Tandberg, som jo hadde etablert seg den gangen på Notodden. Og så hadde jeg jobb på Tinnfoss Jernverk, på bilverste der, så vi hadde veldig bra jobber begge to. Men så gikk vi jo inn I pinsemenigheten I Betania, jeg døpte meg og
hon var ju döpt och vi gick in där begge två och så blev vi spurt om att ha hand om juniorarbete, alltså en musik de hade startat med juniormusiken. Ja. Och den var väl runt en sån 10-15 stycken tänker jag. Vi startade upp där och där stod jag som landets mest umusikalske dirigent och skulle prova att dra igång detta här och det enaste jag kände i hjärtat det var att det jag har fått det må de också uppleva. Ja. Och samma var ju också med Lisbeth kände ju det samma. Ja. Så då vi hade flera väldigt goda medarbetare och då började vi ju bland annat att ha bönemöte hemme i ett hus vi lejde åt Tinfo sån liten hytte nästan och där huskar jag sa det att det är som vill bli en och bli frälst. Det kan det så jag. Och det som inte vill det kan bara gå roligt ut och så träffas vi igen liksom. Men nästan aldrig blev igen. Tänk på det. Någon gick ju. Och en av dem som gick, hon sa hon hade gått ganska långt för hon sa det att jag kände jag bara Gud sa du måste nu gå tillbaka. Hon snudde och gick tillbaka och blev mött av Gud. Och det som skedde då det var ju det att de blev frälst. De så här tog emot Jesus, tog en bestämmelse. Mesteparten av dem var ju vuxit upp i menigheten och då blev de också döpt i den helige ande för det var också viktigt. Och många av dem fick möta Gud på en stark måte och det här växte, det spredde sig. Det spredde sig på skolan. De hade bönemöter i store fri. Och detta koret det bara ökte och ökte och ökte. Och det är klart att jag var ju inte känt med detta här med liksom hur man skulle styra det. Jag enaste jag sa det är detta som profeten Joel har talat om att i de sista dagarna ska jag utösa min ånd över alla människor. Och det är det vi är vittner till nu. Och jag husker att vi hade sån juniorsamling först och vi övde och bad och så kom de så här äldre kära vännerna och bad efterpå någon i menigheten där. Ja. Och så sa jag dere som vill vara med och be sammans med dessa dere kan göra det så att dessa juniorer och de blev igen nästan alla sammen. Men de rota så till vet du, på bönemötet för de mötte Gud vet du, och de rista i bänkar och allt som var och då gick en av de här gamla till förstander Invär och ja. Sa att käre Invär sa hon, du måste stoppa detta här. Och då ser Invär på oss och säger det att ja men vad är det dere ber om på dessa möten sa säger han. Jo ja. Ja, vi ber om väckelse, säger hon. Det gör vi ju. Ja, men vad är det du ser här nu, säger han. Vad är det för nu? Ja. Det är sant, det är så. Ja. Detta är väckelse som vi har bett om. Ja. Willi, kan inte du nå, du har ett par minuter på dig för vi må gå till kolcentret. Hänvända dig till någon som kanske känner att jag måste säga ja till Jesus ikväll. Mm. Så ber du frälsesbön med dem. Ja. Johannes 1:12 säger, alla som tog emot dem gav man rätt till att bli Guds barn. Ja. Amen. Så det är enkelt. Det är bara att sträcka armen mot Jesus och han tar emot dig. Ja. Kära far i himlen, jag priser och tackar dig för din stora nåd och miskunnighet, Herre. Tack att du älskar oss med en evig kärlighet. Tack att du gav ditt liv för oss för att vi skulle bli frälst. Och ser du alla dem som ser på detta program och som lytter här och på det vi snackar om, Herre, och kanske känner en längsel och ett hopp i sitt inre. Ge dem mot och kraft, Jesus, till att säga ja till dig, till att lägga livet sitt i dina händer och känna den fred som övergår all förstånd ska fylla dem. Hjälp dem du, Jesus, tack att du tar emot dem och akkurat nu så är det någon som säger ja till dig. Ja, sammans med oss här. Ja till dig för att bli en kristen och för att leva och komma till himlen en dag. I Jesu namn så ber jag för den enkelte. Amen. Amen, amen. Och du kände att detta var jag med på nu. Så är det din kväll hvor du sa ja till Jesus, hvor du tog Jesus in i ditt hjärta. Ring gärna hit till Kolcenter ikväll och så sänder vi dig en frälsespakke. Och så är det ju väldigt viktigt att man får kontakt med andra kristna, menighet, fällskap. Ja, absolut. Ja. Ja. Men jag måste gärna ta kontakt med dere här då, så ja. Upplagt och så kan dere
hjelpe til å finne kontakt, og det har jeg faktisk opplevd som pastor tidligere, at jeg har blitt oppringt fra Visjon Norge, at det var noen i nærheten som trengte med en menighet. Så bra, fint. Mm. Så bra. Du blir med videre, men første callsenteret, Randi og David. Da er vi tilbake her. Willy og jeg sitter her i studio, og Willy, det har vært sterkt å få del i kallsopplevelsen din, og dette som du og Lisbeth stod sammen med i Betania Notodden, blant junior og tenåringer, som bare kom til Jesus. Det var sterkt. Og du har bedt frelsesbønn, så tror vi noen har kjent det i sitt hjerte, at i kveld er min kveld. Mm. Men Willy, du har også et bønneevne med deg som du kjenner du vil dele nå. Ja, det er noen gode venner oppe i Nord-Norge som opplever veldig tøft med sønnen sin, ja, som er alvorlig syk. Og de roper til Gud, og jeg har sagt at vi skal huske på dere i kveld her på Visjon Norge. Ja. Så gjerne be for dem nå. Ja, så flott. At folk rundt forbi kan være med i den bønnen. Vær med nå. Kjære far i himmelen, vi kommer til deg denne stund, Herre. Nå vil jeg be for mine gode venner oppe i Nord-Norge, som du vet om. Du vet om hva det handler om. Du kjenner dem. Og du hører ropet fra dem om at du skal gripe inn, Herre. Og nå står vi sammen. Det to og tre blir enige om, og nå vet vi at tusenvis som roper til deg at du skal gripe inn og gi denne gutten det livet som du har for han, Herre. Jeg ber at du skal komme over han med den hellige ånd her og nå, at det skal skje en forandring, det ber vi om. Og vi ber, Herre, at du skal virkelig reise han opp som et vitnesbyrd for deg, Jesus. Styrk foreldrene, styrk familien på en helt spesiell måte. Jeg legger dem i dine hender i Jesu navn. Amen. Amen, amen. Amen. Ja, men det var fint. Willy, du begynte på et tidspunkt å reise med Arnfinn Klemmensen. Hvordan kom dere i kontakt med hverandre? Det skjedde jo med det at Lisbeth og jeg, vi fikk et forespørsel fra Hallingdal om å komme opp der og være fast i bygda der, eller fast predikant i bygda der. Ja. Så da fikk jeg ansvar for Ål, Gol og Nesbyen. Ja. Og da var vi jo i Buskerud, og så treffet jeg Arnfinn Klemmensen, som da var sivilarbeider i Saronhåksund, på en buskerkonferanse på Geithus. Så det var liksom første gang jeg traff han, og vi pratet sammen, og vi liksom kjente vi hadde mye av det samme hjertet. Og så gikk det ikke så veldig lang tid før jeg fikk en telefon fra han og en forespørsel, for da han skulle arrangere en vekkelseskampanje i Saronhåksund. Og den predikanten som skulle komme der, han kom noe i veien for ham, så han kunne ikke komme. Og da spør Arnfinn om jeg hadde mulighet, da, for de hadde liksom lagt opp en sånn uke for ungdom, og mange skulle komme og være med på dette. Og da fikk ordene at vi dro nedover, da, Lisbeth og jeg, og så hadde jeg møter da, på Saronhåksund, og der kom det mye folk, og veldig mange kom og ga livet sitt til Jesus. Og så det tok noe av da. Vi kjente at vi traff en nerve her, og vi kjente at vi gikk veldig godt sammen, både som i det åndelige, og også sånn som veldig, ble veldig gode kamerater og venner. Ja. Og da skjedde jo det da, at vi fikk forespørsler, både enkeltvis, men også sammen, så vi begynte å synge litt sammen. For det var jo ofte sånn den tiden at vi kunne også synge, og både synge og preke, så var jo det en veldig fordel. Og da kom det jo forespørsler fra Betania Mjøndalen, og det kom det endte jo opp at vi var i Oslo og Kristiansand. Slemmestad. Ja, Slemmestad var vi jo. Og i Røyken hadde vi veldig, veldig bra kampanje og sånn. Så mange steder da. Det var ikke sånn at vi var sammen hele tiden sånn sett, men vi tok de forespørselene som kom og var sammen. Så det var veldig, veldig fin tid. Det var mye sterkt som hendte i de møtene i den tiden der, Willy? Ja, noe av det sterkeste som jeg i hvert fall ser tilbake på var jo en kampanje vi hadde på Folkeshuset i Røyken. Da. Ja.
der nede, og og der kom jo to av søstrene til Lisbeth opp, og vi skulle ha noen fridager hos oss. Og de var jo ikke kristne sånn sett, så de ble jo, men de ble med på møte. Og i det møtet preka Arnfinn, og han preka om at dette, at han, over teksten, det kommer en natt. Og hun ene hadde jo akkurat lest en bok om Jesu gjenkomst. Og det, i det møtet så kom de fram begge to og ga livet sitt til Jesus, også Marit og Leila. Og vi bodde jo i forstanderboligen på Slemmestad, og det, når vi kom hjem da, og det tror jeg var dagen etter, så sa vi det til dem at det dere trenger å oppleve nå, det er jo en dåp i den hellige ånd, bli fylt av den hellige ånd, før dere reiser tilbake igjen til Moss. Og før jeg liksom fikk holdt en liten bibeltime om det å bli fylt med den hellige ånd, så var de på kne begge to. Og Guds ånd falt over dem, og de ble fylt med den hellige ånd. Og hun ene begynte å synge i ånden, og de ble så møtt av Gud. Og de kom, reiste hjem igjen med en ild med seg, som gjorde at flere av de andre i familien også ble frelst. Så det var en familievekkelse som skjedde da. Lisbeth opplevde jo familievekkelse, sin egen familie. Vi skulle gjerne ha brukt mye tid på det, Willy. Men det var jo sterkt å høre om det også. Ja. Men jeg tenker på, både du og jeg har vært hjelpeforstandere, som det hette den gangen. Ja, ja. Jeg er da i Sion, ja. Stavanger, og du sammen med Arnfinn i Karisma. Det blir jo Karismasenter etter hvert. Ja. Og du og Lisbeth har jo også vært pastorfolk i flere andre menigheter. Ja. Ja da, vi har jo vært en del steder da. Det første sted jeg ble forstander var i 78 i Bethesda Slemmestad. Og så var jeg jo litt i hjemtraktene, i Hedda blant annet. Og så har vi vært i Askim. Og i, da, som du sier, i Stavanger. Og så endte vi opp i Notodden igjen, hvor jeg plantet en menighet, og vi hadde den i noen år. Og så fant ut at Gud ville det kanskje annerledes, men vi ble i byen, og så fikk jeg et kall til Bethesda Heddal, og ble der i 14 år, siste sted jeg har vært pastor da. Ja. Så det var, vi var også i Askim, jeg vet ikke om det er det. Så, jo da. Så det har vært en lang reise, en spennende reise. Ja. Nå er det jo over 50 år siden dette her, så vi startet, ja. Vi startet, kan du si, med dette. Eller? Ja. Men Willy, du reiser jo fortsatt og forkynner evangeliet. Ja. Ja da, jeg prøver å reise litt, og er jo en del oppe i bygden og forskjellige steder. Og jeg synes det er veldig bra, for det er behov. Ja. Også for oss i den alderen som vi er i da. Men jeg tror på en måte at vi har en historie å fortelle. Og det synes jeg er litt viktig å få fram. Ja. For det handler jo ikke om først og fremst om at vi er så dyktige som mennesker. Men Nei. Det handler om at vi har vært villige til å gå. Ja. Og mens vi går så har Gud åpnet veier. Og han har vært med hele veien, og vi har fått sett underfulle ting. Så vi ser tilbake på livet og i takknemlighet. Ja. Absolutt. Men kallet og tjenesten er ikke over enda, Willy. Du skal ut til helgen igjen. Neste helg så skal jeg preke og synge i Bethesda Borgestad. Ja. Neste fredag. Så skal jeg til Hjartdal, og så skal jeg preke i Betania Notodden, som jeg ser veldig frem til. Det er jo der det begynte på en måte. Der det begynte. Ja. Med junior. Det var jo metodistkirken det begynte for meg. Men akkurat den opplevelsen, kallsbevisstheten. Mm. For det er jo ikke bare at Gud drar på deg og kaller på deg, men det er jo dette at du opplever at du har mennesker rundt deg som ser det, tror på deg, har tillit til deg og backer deg. Ja. Så du som menighetsleder, ta gjerne kontakt med Willy. Du tar imot forespørsmålet. Ja, klart det. Ja, da. For han har en kall og en salvelse over livet sitt, og Lisbeth også. Willy,
Dalskås, tusen takk for at du ville komme hit til studio direkte. Ja. Og Gud velsigne dere fortsatt, du og Lisbeth og hele familien. Og velkommen tilbake til studio direkte. Og vel hjem tilbake til Notodden. Ja. Takk for at jeg fikk komme. Veldig fint å være sammen med deg. Bare hyggelig. Ja. Callsenteret. Da sitter jeg alene i studio, men med meg på VMIX, som vi kaller det, video, tror jeg vi har Terje Gulbrandsen fra Hallingskarvet. Det stemmer det. Her er jeg. Så bra, Terje. Og der står du sammen med din kjære Kirsten og har ansvar for hotelldriften der oppe. Gode medarbeidere har du med deg. Sten Klevås Olsen og enda flere. Men Terje, hvordan er situasjonen å stå der oppe nå da? Du, nå må jeg først si det at vi har hatt noen dager her nå som har bare vært helt fantastiske. Fordi at det har vært et vær altså, som vi som er vestlendinger ikke vant med. Det har vært blå himmel nå i flere uker. Og på 17. mai har vi hatt med altså, en så godt dag at ja, vi kan ikke ønske oss det bedre. Så, ellers så har vi jo hatt veldig mye positive ting da, som skjer her. De siste månedene, vil jeg si, det har vært bra med belegg på disse eventene som har vært. Både i påsken og i vinterferien og i forskjellige sånne opplegg som har hatt. Og det har vært bra med folk, og det har vært veldig spennende å se hva som her gjør. Ja, så fint å høre, Terje. Og det skjer ting fremover også, og jeg tenker spesielt på en Israel som snart skal avvikles, og jeg vet at Nils Anders Bueng er inne i bildet her. Fortell. Ja, altså den helgen 27. til 29. mai, det er altså ikke kommende helg, men neste helg. Da kommer det en gruppe mennesker både som er knyttet til Israel og knyttet til Nord-Norge. Det er en gruppe evangelister i nord som har et viktig arbeid oppe. De har tenkt å ta seg en tur til Hallingskarvet denne helgen, neste helg da. Ja. Og, de har med seg noen interessante mennesker, fordi at det er en messiansk menighet i Ashdod i Israel. De har en ungdomsleder og en ungdomspastor som er med på denne turen. Og i tillegg så har de med seg han som var Netanyahus rådgiver, eller en av hans rådgivere. Han heter og ja. Disse tre personene, de er tilknyttet messianske menigheter i Israel, og de er messianske jøder, og de har veldig mye interessant å komme med. Det er så mye desinformasjon i Norge i dag, når det gjelder Israel. Og når det gjelder det som er sannheten, så skulle jeg tro at disse folkene vil bli meget interessante. De har mange interessante innspill å komme med. Du vet at media i Norge de sørger for å komme med så falsk informasjon at vi kan ikke tro på halvparten. Terje, vi har litt dårlig lydforbindelse med deg, men vi fikk med det meste her. Hvem er det som kan komme dit? Er det fortsatt mulighet til å melde seg på neste helg? Ja, vi har fortsatt en del rom igjen, og det er bare å ringe til Hallingskarvet, og vi har god plass til noen ekstra. Ja. Så du er velkommen til å melde deg på. Dette, Norge er jo, og spesielt kristenfolk, er jo veldig Israels opptatt. Og her er det mulighet for å lære noe nytt. Ja.
Ja, men så bra, Terje. Vi bare ønsker dere Guds velsignelse der oppe, så nå det bare å ringe opp. Der ligger telefonnummeret ute. Og helt på tampen da, et ord. Del det ut nå, mens vi har deg der. Ja, så jeg skal bare dele et lite ord. Tom Roger Edvardsen, han kommer jo uka etterpå, fra det andre til det 5. juni. Ja, nettopp. Han ber jo for syke, og det var en dame som vi leser om i Bibelen. Jeg skal bare ta ett minutt. Det er kvinnen som hadde en løsning, som var der i 12 år. Og vi kjenner jo historien. Men da så hørte hun så. Da hun hørte om Jesus, så kom hun og ble interessert i dette som Jesus holdt på med. Men så sier hun noe som en nøkkel. Hvis jeg bare forrørte klærne hans, så blir jeg helbredet. Hun sa ikke, jeg lurer på om Jesus vil helbrede meg. Nei, hun sa, da blir jeg helbredet. Og senere i dette verset står det, datter, sier Jesus til denne dame. Din tro har frelst deg. Ja, jeg vet. Tro, det var hennes tro som var i virksomhet. Det var ikke Jesus sin tro, men det var hennes tro. Fordi at hun hadde hørt om det, og forkynte det, for makter og myndigheter, om jeg var for det, med det ytterst av vanskelig, så blir jeg. Amen. Ja. Amen. Det var en sterk hilsen. Skulle gjerne samtalt mer med deg, men det er utfordringen med lyden, Terje. Men jeg er sikker på at de fleste har fått med seg det meste her. Det skjer altså ting på Hallingskarvet neste helg. Og da er det Israel som er i fokus. Helgen etter, Tom Roger Edvardsen. Og ring til Hallingskarvet og meld dere på. Det er så flott oppe på fjellet der i denne tiden her. Hils til Kirsten og Sten Kleve og Solsen og alle de andre, Terje. Det skal jeg gjøre. Og takk for at du ville være med oss her nå. Gud velsigne dere. Bare hyggelig. Ja. Da skal vi bare gå videre til Kålsenteret. Da er vi tilbake her, og jeg må si at det var altså April Janøy som sang. Det er vårt barnebarn, Randi, du hører meg nå, sikkert. Og det er jo en velsignelse. Og neste gjest i studio, Ludvig Nessa. Velkommen hit, Ludvig. Mange takk. Fint å ha deg her. Og fint å være her også. Ja. Sammen med deg, så er det veldig bra. Ja, men tusen takk for det. Og Ludvig, du er jo på lufta her med egne gudstjenester. Og de går jo for så vidt, de går jo hver søndag, men også i reprise gjennom uka. Passerer snart 500 gudstjenester, stemmer det? Ja, så hvis du tar med reprisene, så blir det jo veldig mange flere. Men ja. Det er jo visst en sånn ca. 500 gudstjenester som jeg har hatt, da, pluss reprisene som kommer i tillegg. Ja. Så det har jo vært en stor oppmuntring for meg, da, fordi det er ikke så lett å samle folk i Fredrikstad. I alle fall klarer ikke jeg det. Det er bare en bitte liten flokk, men jeg får sende det på TV, da, så når en hele landet, og jeg får respons fra steder som jeg knapt nok har hørt navnet på før, og det er veldig oppmuntrende når jeg hører at det er et eldre ektepar midt oppe i Lofoten et eller annet sted som samler barn og barnebarn på søndagen klokka 15.00 til og følge gudstjenesten ifra, på Visjon Norge da, fra Karmel Bedehus i Fredrikstad. Det er flott da. Og jeg fikk en lignende beskjed nå for ikke så lenge siden. Jeg tror det var fra Finnøy i Rogaland. Så det er veldig moro. Og det ser ut som de ofte samler flere folk de enn det jeg klarer å samle i Fredrikstad. Men tenk på det da, Ludvig. Det var Torsnes, det skulle, om jeg skulle si, nesten bomba gikk, hvor du ble fratatt prestekragen din. Og nå er det altså i Karmel,
Og du når mange, mange flere enn det du hadde gjort på Torsnes. Ja da, de tog jo talerstolen ifra meg. Det var jo det som skjedde på grunn av mine utringer da, i forbindelse med abortsaken. Og det er klart de klarte det. De stengte dørene og prekestolen for meg. Men så åpnet det seg nye dører. Og gjennom Visjon Norge blant annet, så har jeg jo fått en mye større prekestol enn det jeg hadde. Ja, men det har vært en på mange måter høy pris å betale. Men jeg tenker, Ludvig, det har jo vært verdt det med tanke på den kampen det handler om. Ja, det er klart det er en høy pris. Etter norske forhold så er det sånn bortimot maksimalt. Men det er som det står et sted i skriften at ennå har vi ikke gjort motstand til blodet. Men jeg mistet stillingen, jeg mistet inntektene, jeg mistet presterettigheten, alt som var. Så det er klart det er ganske heftig. Ja. Og at en skal miste sånt i et land der en har grunnlovsfestet ytringsfrihet. Paragraf 100 i grunnloven, det er jo nesten helt utrolig, altså. Og det jeg sa i den saken som gjorde at jeg ble avsatt, det var jo i samsvar med Guds ord og Guds bud. Nettopp. Sånn at de kunne jo ikke ta meg på det heller. Det prøvde de heller ikke da. Men de fant en sånn paragraf som de nylig hadde lagt til, visst nok, tror jeg, som gikk på at en statstjenestemann måtte ha nødvendig aktelse og tillit for sin stilling. Og da går det litt på hva folk syns da, og hvem skal man akte da? Det folk syns, det er jo veldig avhengig av hva som har stått i avisen og som de har hørt på Dagsrevyen for eksempel. Ja. Så jeg fikk jo imot meg både stat og kirke og media og liksom alt som var. Så det var, det var ganske tøft, det var det. Ja, det. Men jeg angrer ikke på det, for hvis den ikke kan stå fast på det en er overbevist om, og det som er sannhet, og jeg er ikke i tvil om at jeg har sannhet i akkurat den saken der som går på barn i mors liv. Hvis den ikke kan stå på det, så vil den jo bli veldig uvenn med seg selv, altså. Ja. Nei, men det er jeg glad for at du sier, og det har jeg også hatt som oppfatning at du absolutt ikke angrer, selv om det har vært tøft, Ludvig. Nei. Men jeg tenker på Hans Nielsen Hauge nå. Han satt jo 10 år i fengsel i Kristiania. Ja. Og det var jo en del som mente at han liksom ga avkall på det han hadde stått for, fordi han fikk prestevenner der i fengselet. Men det var jo ikke tilfelle. Nei, altså, det er jo litt rart å se nå. Nå har jo Hans Nielsen Hauge vært død i mange år, så han er på en måte ufarlig, men han levde. De kastet han jo i arrest samme hvor han kom omtrent, og det endte jo opp da med 10 års fengsel. Og den gangen så var det ikke dusj og toalett på cella. Nei. Så han ble jo nesten ødelagt når han satt inne så lenge. Ja. Men nå er han jo ikke farlig lenger, da, så nå hyller alle han. Ja. Men hadde han levd i dag, en som stadigvæk ble kastet i arresten, fullarresten og sånn, så tror jeg ikke han hadde hatt så veldig høy stjerne. Nei, det er akkurat det. Det er akkurat det. Men tiden har gått, og abortloven, den står der. Ja, det er jo tragisk. Det går nesten ikke an å tenke på hvordan fælt det er, for det drepes jo nesten hver eneste dag like mange som han Breiviken drepte på Utøya. Den dagen han gikk berserk, altså bare på juga, så dreper han omtrent like mange på norske sykehus. Altså det er tusenvis av barn. Det er jo en tragedie, Det er bare helt forferdelig. Jeg klarer nesten ikke å tenke på det, for du kan bli gal og sånt. Ja.
Men det har jo ført til at det er blitt ubalans i befolkningen, da, fordi at det nå mangler en arbeidsfolk overalt. Mm. Og det er klart når en tar og tar liv av store deler av neste generasjon, så må det gå galt. Ja. Så jeg har jo sagt det sånn til kjedsommelighet, at vi sager av den greia vi selv sitter på. Ja. Og er i fritt fall nå, ned i muslimenes lommer og hedenskapets mørke, og der blir det ikke godt for noen å være, for å si det sånn. Nei. Det lønner seg ikke å vende seg bort fra Gud og fra hans ord og bud. Nei. Sånn som det norske folk i veldig stor grad har gjort nå og i morgen, altså den 21. mai, så er det faktisk 10 år siden, at de forandret på paragraf 2 i grunnloven, inne på Stortinget. Og det ser jeg på, og vi sa det den gangen, at dette er et kupp. Det er rett og slett et statskupp. Mm. Det var ikke som når tyskerne og nazisterne invaderte Norge med fly og krigsskip og våpen, men det var et ideologisk kupp. For det skal ikke være så enkelt å forandre en grunnlov. Nei, altså, jeg mener at det var ulovlig det som skjedde, for det står i grunnloven at du ikke har lov til å forandre på grunnlovens ånd og prinsipp. Mm. Og når de innfører begrepet humanistisk, så vet vi jo hva det betyr her i Norge. Humanistisk forbund, de har jo så lenge de har eksistert, vært fryktelig artistisk og veldig antikristelig. Det er akkurat som de er drevet av en slags kristofobi, rett og slett. Ja. Og når dette på en måte ble likestilt med kristendommen, og at det skal være fundamentet for det norske stat, så vet en jo at det er jo bare en selvmotsigelse, og det sklir ut. Ja. Og nå har det jo kommet så langt da, at det er til og med blitt kontroversielt å dele ut bibler, gratis bibler på norske skoler. Ja. Altså Gideon, som har drevet på med dette i åravis, deler ut gratis bibler. De får ikke lov til å gjøre det lenger. Fordi til og med Bibelen er blitt kontroversiell i norsk skole. Mm. Og i tillegg til det da, så har de begynt å forvirre den oppvoksende slekt med altså de påfører de en sånn kjønnsforvirring som ikke ligner noen ting. Nei. Hvis det er noen som prøver å hjelpe noen som er homofile og som har lyst til å bli kvitt og fri dette her greiene her, så kan du jo risikere å bli satt i fengsel. Men samtidig så reiser en organisasjon som hvis noen kaller seg for fri eller noe sånt, de reiser rundt i norske skoler og forteller småunger at det er ikke sikkert at du er gutt om du har tiss, liksom. Ja. Og det er ikke sikkert at du er jenta. Det er ikke helt sikkert. Og så det som skal avgjøre det hele, det er hva disse ungene måtte føle og tenke. Og det er klart, når de blir påvirket på den måten der, så kan det gjøre alle slags utslag. Ja. Og så går dette noe ut over foreldreretten, for det at ungene skal helst ikke fortelle det hjemme heller. Stemmer. Jeg hørte om en 10-åring nå som kom hjem og fortalte det at to i hans klasse, de mente de var bifile. Ja. 10 år gamle, de er vel knapt nok kjønnsmodne i den alderen. Så hvordan kan de vede av det? Nei, dette er bare tragisk. Vi skal tilbake her i studio, Ludvig, men vi må til callsenteret. Yes, det er så bra vi er på callsenteret, fordi her er det tid og sjans for å gi. Og nå er det viktig at du er med og gi. For her får vi høre nyheter og rett og slett belyse helt andre ting på denne kanalen, ja, enn de vanlige kanalene. Derfor er Visjon Norge så viktig at vi kan komme med en klar bibelsk røst. Mm. Så takk for at du er med og gi oss støtte og så inn og i hele tatt er med og drar
i seierstabbe. Ja, det er veldig viktig. For vi er på vei til himmelen, vet du. Halleluja, vi skal ha med oss så mange som mulig. Mm. Og her, Randi, har det kommet inn 1000 fra Porsgrunn, sms. Flott. Og det har kommet inn 1000 fra Rømskog. Det er sms-gave det også. Og så var det 1000 fra Kviteseid før der. Så det er, vi er takknemlige for det. Og så på VIPs siden sist så er det vel 2500 totalt da. Så det er jo flere givere i det. Mm. Så det er herlig. Kan vi ikke gå og se på tavla? For jeg vil vinne oss om denne nøkkelringen til alle som er med og gir 1000 eller mer. Og se på tavla. 71 er med og får denne nøkkelringen sånn i snitt her i kveld. Og 418 totalt. Og vi er i gang altså med å så i denne åkeren her. Jeg husker jeg var der oppe selv, Randi, og filmet litt. Ja. Jeg tok noen bilder, mens kolleger av meg filmet Arne og Svein og Jan, som drev og sådde og rett og slett planta her. Altså. Mm. Så det er jo en traktor den brukte da, med sånn automatisk rulle. Ja. Som ikke jeg, dette er jo ikke mitt fag i det hele tatt, så, men her altså går det av seg selv. Nei, dette er jo moro da. Ja, og det er jo så gøy, og det er et stort område, det er viktig, ikke sant, å bruke tid og krefter på det her nå, for at det kan bli en høst av det senere. Ja, men. Det er akkurat det. Ja. Så tusen takk for at du er med og gir. Ring inn, send en sms eller en vips, så får vi høre mer fra Ludvig Nessa og Arne Pedersen fra studio straks etter musikk her nå. Takk skal dere ha. Ja, det var et partnerintervju det. Jeg har litt yrkestolthet. Du vet, en del av dere i hvert fall vet at jeg har agronom og agroteknisk utdannelse. Men så dreide Herren meg inn i sin retning og bibelskole og forkynner og pastortjeneste sammen med Randi. Men dere, vi sår ikke poteter, i hvert fall ikke på Østlandet, men vi setter poteter. Så en litt sånn kort undervisning. Og det er vi ferdige med nå der oppe på gjestegården. Det er jeg glad for. Og la det være. Men takk at du er med og sår inn i TV-Visjon Norge. For det må vel være viktig, Ludvig. Så inn i denne kanalen. Ja da, jeg synes jo det. Og jeg er jo veldig glad for at jeg har fått muligheten til å sende mine gudstjenester i så mange år, så jeg er jo veldig takknemlig for at denne kanalen er på luft, og at Jan har tørt å ta inn en så kontroversiell mann som meg. Det er det ikke så mange som tør. Men jeg vet at andre tilsvarende kanaler ikke tør, uten at jeg skal nevne navn. men Ludvig, det er jo veldig trist at du skulle være kontroversiell i dette spørsmålet som handler om Guds skaperverk, Guds skaperordning, som vi får så på en måte del i hvordan, hvem var det som, jeg tenkte på Salmenes bok, du så meg mens jeg var et foster. Ja. Og så videre. Men jeg satt og tenkte på det i stad, Ludvig. Mange vil påstå at du er veldig ubarmhjertig mot den unge kvinnen som har blitt gravid, og så videre. Hva tenker du da? Nei, den første tanken som slår meg er det at til dags dato er det ingen som har klart å overbevise meg om at en gjør en gravid kvinne en tjeneste med å drepe ungen hennes. En gjør jo ikke en mor en tjeneste ved å ta liv av ungen hennes. Altså det er jo komplett umulig, og mange av de som blir gravide da, og som tenker på abort, det er ikke alltid de vil det så veldig selv heller. Det er mange pressmekanismer ute og går, og du vet, de har jo skapt denne myten om at det er overbefolkning i verden, og at hvis at vi ikke reduserer antallet, så vil det bli for liten plass, og vi vil dø av sult og alt mulig sånt. De skapes den type myter, og det ser ut for at det er for å
få tatt livet av så mange barn som mulig, fordi at da blir det plutselig moralsk riktig, da, for da skal du redde verden ved å drepe ungen din. Det er jo helt sprøtt. Mm. Nå er det liksom vannstanden som kommer til å stige litt grann. Det er den nye myten om global oppvarming og alt mulig sånt. Og alt det der er vel egentlig bare for å ikke loppe ungene ifra oss, men å loppe pengene ifra oss. Mm. Altså det blir skapt en sånn myte som veldig mange tror på, og det gjør det mulig for de som står bak og manipulerer og få folk til å gjøre alt mulig. Altså til og med få de mødre til å ta livet av sine egne barn. Mm. Og det grusomme med abort er jo det at de sørger jo for at sånn formelt sett så er det mor som er ansvarlig for det, i alle fall formelt sett. For de må jo skrive under på dette. Mm. Så alt staten og myndighetene legger jo alt ansvar og all skyld på den unge damen som er gravid. Ja. Altså, jeg husker mor til Børre Knudsen, hun jobbet som sosionom og kom i en god del kontakt med gravide jenter da. Og noen av dem tok jo abort og sånt, og hun hadde vist trøstet dem med og sagt at det var når det var nemnda dette her. Så da hadde hun liksom trøstet de som hadde tatt abort med at det var ikke du som bestemte det. Men du vet, nå er det blitt selvbestemt. Så nå er det jo ene og alene hennes ansvar. Ja. Formelt sett i alle fall. Selv om det reelt sett ikke alltid er sånn. Men du vet det der han er med og mener at han er hard. Fordi at han tar avstand ifra og mener at det er galt å drepe barn, det har jeg veldig vanskelig for å forstå. Og det er en liten historie som jeg er glad i, at det skal være i Afrika dette her. Det var en ung evangelist som var ute med en misjonær da, ute i bushen, eller ute i en landsby, sånn litt avsidesliggende. Og de hadde samlet en flokk med mennesker under et tre der da, i skyggen. Og det var den unge evangelisten da som talte, og han sa da at Gud, han tilgir all synd. Gud tilgir all synd. Det var liksom det som var hovedtema. Han gjentok dette her. Men så plutselig så var det en gammel kone som reste seg opp nede i forsamlingen, og det ble helt stilt. For alle visste at det var trollkjæring i landsbyen. Og så reste hun seg opp, og så spurte den unge predikanten. Men er det også tilgivelse for en som har drept sitt eget barn? Ja. Han tenkte seg litt om, og så sa han ja. Men så fortsatte denne kjæringen, denne trollkjæringen, og så spørte hun, men jeg som har tatt livet av to av sine egne barn, er det tilgivelse for hun også? Han nølte en av meg, og ja, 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 sa han. Og så, jeg vet ikke om det var 3, 4, 5 eller 6 unger, det drev seg om meg, men på slutten så ble han helt fortvilet, den unge evangelisten. Ja. Så henvendte han seg til han eldre misjonæren, og lurte på, hva skal jeg si nå? Ja. Og da ble det fortalt at misjonæren visket til denne unge evangelisten. Gud tilgir all synd. Ja, sterkt. Og det er jo det budskapet som vi har som prester og predikanter, at vi kan forkynne at Gud tilgir all synd. Og om du skulle ha drept ditt eget barn, til og med om du skulle ha drept 5 av dine egne barn. Ja, ja. Så er det fortsatt håp, det er fortsatt tilgivelse. Ja. Men Ludvig, før vi går til Kålsenteret, en av våre biskoper har jo gått ut med tragiske budskap. Ja, det er så langt ut på jorda som det bare kan være. Altså, i USA så er det jo nå på trappene, det kan se ut som at det høyesterett opphever en høyesterettsdom fra 1973. Og denne høyesterettsdommen, den har vært årsaken til at mange millioner barn i mors liv er blitt drept. Og så går denne biskopen ut og kritiserer
at Høyesterett nå antageligvis vil oppheve en sånn fryktelig dom. Ja. Og altså, det skal vi snakke om etter pause. Ja. For vi må til K-senteret, Ludvig. Dette er ubarmhjertig, men sånn er det, David og Randi. Her sitter jeg fortsatt med Ludvig Nessa. Tusen, tusen takk for at dere sår inn i TV-visjon Norge. Det er så viktig. Det er noe som heter vårknipa for bonden, vet du. Det var i hvert fall slik i gamle dager. Og det er klart det at vi har utfordringer her. Takk for at dere står med, så vi kan være på lufta. Det er så viktig. Med slike nyheter som vi, yes, sitter med og vi fordeler her av Ludvig Nessa, for eksempel. Ludvig, jeg nevnte den ene biskopen, men hele bispekollegiet er jo faktisk ute og kjører kraftig. Ja, altså det er helt andre bisper nå enn den gangen Per Lønning var biskop i Borg. Altså når den loven, abortloven av 75 ble innført, i 75, så gikk jo han av i protest imot den loven. Det som biskopene nå har gjort i samlet flokk, de har gått ut med en erklæring der de sier at det er land der det er lov for mødre å drepe sine egne barn. De landene er bedre enn i de landene der det er forbudt å drepe barn i mors liv. Hva slags Og da er det jo så langt på jordet som det går an å bli. Og det gjelder hele flokken, hele bispekollegiet. Mm. Det er klart, nå kan du si at hun i Stavanger går kanskje et hakk videre da, og liksom forsvarer en høyesterettsdom som er skyld i millioner av amerikanske menneskeliv. Men altså, de er jo i den ondes tjeneste. Mm. Han som er kommet bare for å stjele, myrde og ødelegge. Det er jo han og hans verk de forsvarer. Ja. Så det er jo blitt som i Sodoma og Gomorra, dette her. Altså, jeg er redd for at det er rett før det smeller, for å si det sånn. Men nå tror jeg heldigvis at han kommer snart, han som kommer skal. Ja. Og han skal ikke dryge. Og Johannes sa jo også, når dere ser alt dette skje, så løft deres hode. Ja. For da er deres forløsning nær. Og det er klart, nå er det full kjønnsforvirring. Ja. Mødre får fritt lov til å drepe ungene sine før de er født. En vender seg bort ifra Gud og hans bud. Og hedenskapet overtar, rett og slett. Mm. Det går aldri bra. Det har aldri gått bra før i historien, og det kommer ikke til å gå denne gangen heller. Det er vel kanskje ikke for ingenting at Johannes, når han så inn i endetiden, sa, Herre, kom, kom snart. Ja. Ja. Kom snart. Ludvig, du har også dine tydelige og klare meninger også når det gjelder islamisering av landet vårt. Og jeg tenker på Sian, som vel blir betraktet som en kontroversiell sak. Veldig kontroversiell? Ja. Nei, jeg har jo i mange, mange år sagt at vi sager av den greina vi selv sitter på, og er i fritt fall ned i muslimenes lommer og hedenskapets mørke. Og jeg kjenner jo litt til historien da, om hvordan muhammedanismen og muhammedanerne avkristne hele Nord-Afrika. For Nord-Afrika var veldig mange kristne der, i Kartago blant annet. De erobret hele Spania. De avkristne hele Midtøsten, Tyrkia. Det var langt opp i Europa, helt opp i Østerrike. Altså, de har med sverd i hånd tvunget store deler av verden i kne, altså, til underdanighet. Og nå, fordi at vi har drept så mange av våre egne barn, og det er blitt et veldig vakuum, så trenger vi folk utenifra for å holde hjulet i gang, blant annet.
Og så importerer vi da en hel haug med muhammedanere. Og de har Koranen, som de tror er Guds ord, og de har Muhammed som sitt store forbilde. Og hvis den har lest litt om i Koranen og har vet litt om Muhammed, så vil den forstå at dette er farlige greier. Så jeg har i grunnen, så lenge kan jeg huske, vært både imot abort og imot muhammedanisme. Når jeg gikk på skolen, så var det ikke et pent bilde som ble tegnet av muhammedanismen i lærebøkene som vi hadde på skolen den gangen. Nå er det tydeligvis noe helt annet. Men når det gjelder dette med Sian, så må jeg si at jeg kom inn i det på en sånn litt merkelig måte. Altså, det er en som heter Arne Tumyr, som var med på, i alle fall, jeg tror han var en av hovedpersonene som drog det der i gang, sier han. Stopp islamiseringen av Norge. Jeg visste at han var ateist på sin hals og var høyt opp i Human-Etisk Forbund og hadde vært redaktør i Arbeiderpressen, så det var en mann som jeg ikke hadde stor sans for å si det sånn. Men så opplevde jeg da for noen år siden at han ringte meg av en eller annen grunn, og så spurte han om jeg ville være med på en stand ut forbi Stortinget, fordi at SIAN, Stopp islamiseringen av Norge, skulle ha en stand der. Men da sa jeg nei. Det er sjelden jeg sier nei, altså når noen spør meg om å stille opp. Men da sa jeg nei. Men noen år etterpå da, så ringte han meg igjen. Det var i 2019, tror jeg, så det er noen år siden. Da fortalte han da at Sian skulle ha et møte i Kristiansand, på torget der, rett før jul. Så han lurte på om jeg kunne komme ned og så lese juleevangeliet. Tenkte jeg, i alle dag. Ja, da svarte jeg bare, da sa jeg til han at når du spør meg om det, når du spør meg om det, da kan jeg ikke si nei. Så da sa jeg ja. Men det ble jo veldig mye frem og tilbake med det møtet der nede, på grunn av at det møtte veldig stor motstand, og det ble omgjort tidspunkt og sted og alt mulig sånt mange ganger. Så det endte opp med at det skulle være i november. Og da passte det jo ikke så veldig godt å lese juleevangeliet, så de spurte meg om jeg ville lese eller holde en appell, et innlegg. Og det sa jeg ja til. Og så sa de at de hadde kom muligens til å brenne Koranen. Ja, sa jeg. Jeg tror ikke jeg skal gjøre det, sa jeg. Men om dere gjør det, så har ikke jeg noen problemer med det. De må gjerne gjøre det for meg, sa jeg. Og det ble jo gjort der nede da. Og det vakte jo store oppsikter både i Norge og i Pakistan og overalt. Det var politi og helikopter og droner og skarpskyttere på takene og alt mulig, så det var noen voldsomme greier. Men nå har de egentlig vel brent disse koranene. Det er jo deres egne bøker da. Og de har vel bare gjort det når de ble stoppet ifra å få benytte ytringsfriheten som vi har her i landet. Og som en siste ytring når det blir gjort vanskelig og nesten umulig for de å få fortalt folk hva muhammedanisme er, så har de da brent en koran noen ganger nå. Selv har jeg ikke gjort det. For mange år siden så var det Otto Jespersen, han brant en bibel, han kunne gjøre det på forhånd. Og det var et program, enten på NRK eller TV2, det husker jeg ikke helt. Men han brant deler av bibelen. Og jeg likte det så lite at jeg utfordret han og sa det jeg sa at han var velkommen til Fredrikstad. Så kunne vi to sammen brenne en koran på torget i Fredrikstad.
For jeg hadde en mistanke om at mannen han er ganske frekk og frimodig når det gjelder kristne, men at han kanskje var feig og redd når det gjaldt muhammedanerne. Så jeg utfordret han når jeg fikk oppslag på det der i VG og greier, men jeg hørte aldri noen ting ifra han. Så jeg har jo selv aldri brent en koran da. Men det var jo de som leste VG da, jeg husker det var en bonde i Østfold, jeg husker ikke helt hvor han i Østfold han ringte ifra, men han hadde fullstendig panikk, for han hadde ikke lest det skikkelig, så han trodde at jeg kunne gjøre at nå skulle jeg gjøre det. Så han var rett og slett redd av han, altså. Det var akkurat som han trodde at nå ville 3. verdenskrig bryte ja. Ut. Ja. Men Ludvig, personlig må jeg si at jeg forstår ikke poenget med å brenne Koranen. Vi er selvfølgelig enige at islam, det er en religion, en retning som er så totalitær, ikke bare religion, men det er politisk system og så videre. Men å brenne Koranen, er det med på å, som kristne å nå inn i en muslims hjerte? Ja, altså, jeg holder ikke det for umulig, for det, at det første offret for muhammedanismen, det er jo de som formelt sett er muslimer i dag. Altså, de som er det, de har ikke noe annet valg. Altså, hvis at de skulle bestemme seg for å bli kristen, eller et eller annet sånt, eller konvertere til en helt annen religion, så er det forvunnet med livsfare, med dødsstraff. Sånn at det er ingen frihet i muhammedanismen, der er jo heller slett ingen ytringsfrihet, og det viser jo, når Sian nå har møter rundt omkring, så er det jo, det er akkurat som full krig. De var nylig i Sarpsborg, og jeg dro opp da, for jeg ville støtte dem, så jeg dro opp. Og det var en ganske underlig opplevelse, altså, å komme til lille Sarpsborg, riktig nok fra Sarpsborg, Norges første hovedstad, men det er en liten, koselig Østfoldby. Men når jeg kom nærmere meg sentrum der, da, så var det massevis av politibiler, det var massevis av politifolk, alle var bevepnet. Det var skarpskyttere oppe på takene, det var helikopter i lufta, jeg tror jeg så en eller to droner også. Det var en sånn mobilisering som ikke lignet noen ting. De hadde lagt en lang, kunstig vegg av papir, og bak der sto der folk i fullt kamputstyr, bevepnet, klar til å springe rett gjennom den veggen. Så det jeg spør meg om, det er, hva vet politiet som vi ikke vet? Ja. Altså, jeg tror myndighetene våre har sluppet det så langt, og de har sluppet så mange muslimer inn i landet, at de er ferd med å miste kontrollen. Sånn at når det er et eller annet som provoserer dem, så får myndigheten panikk, og så er det full mobilisering. Og da synes jeg heller at politikerne burde ta kritikk i stedet for å gå løs på Sian. Altså, politiet er jo ikke redde for Sian i det hele tatt. De er bare en 5, 6, 7, 8 stykk som står der. Og de er ikke bevepnet med noe annet enn ord. Men de på andre siden av gjerdet, altså der møter en et sånt hat, altså. Og du kjenner det, det er en sånn åndsmakt. Ja. Du senser at hvis de folk å slippe løst, så vil de drepe, altså. Ja. Så problemet, det er ikke Sian. Det er rett og slett at den har sluppet inn i landet en masse mennesker med en ideologi som i deres hellige skrifter så står det at det er rett å drepe både jøder og kristne. Ja. Men jeg tenker, Ludvig, da er det herlig å se hvordan Gud arbeider på muslimer i dag, taler til dem i drømme, ja. og de søker Jesus, han som vil at alle mennesker skal bli frelst, som er skapt i hans bilde. Ja. Så det er også en side av dette, men det er en realitet du er inne på her. Så, og det... Men de muslimene som omvender seg, ja. Og som blir kristne, eller om de blir buddhister eller hinduer, eller sammen hva det er, vi skal være klare over at de risikerer livet ja. Ved å bekjenne sin tro. Ja.
Så alvorlig er det altså. Sånn at vi må være klare over hvordan farlig dette egentlig er. Men jeg tror mange av våre politikere, de er sånn formelt sett kristne, de er døpt og konfirmert, og så tror de ikke noe på det. Og så tror de at alle andre også er sånn. Ja. Og det er sikkert mange muslimer også som har et forholdsvis avslappet forhold til det. Men absolutt ikke alle. Og de som tar det på alvor, de blir farlige fordi at de har Muhammed som sitt forbild og store ideal. Mm. Og han var en rå kriger som hogde hodet av folk som ikke bøyde seg for. Ludvig Nessa, skal vi la det bli, det var dramatisk da, bli noe av de siste ordene her. Men det er allikevel godt å se at Herren er og oppsøker både muslimer og hinduer og håper sagt, kristne som trenger å bli frelst. Ja. Nominelle. Ja. Gud velsigne deg. Og du står på med dine gudstjenester. Passerer snart 500. Veldig bra. Velkommen tilbake til studio direkte. Takk for at jeg fikk komme. Ja. Satte jeg stor pris på. Det var bare hyggelig. Da setter vi over til Randi og David. Da sitter jeg alene i studio her nå, men jeg skal straks få med meg noen på videosamtale. Ellers så hørte vi Eva Lilly Nilsen synge «En naglemerket hånd». Det er jo mine kjære gode svigerinner på Sørlandet, og selvfølgelig da også Randis svigerinner. Men med meg fra Göteborg så tror jeg har to stykker nå. Stemmer det? Ja, det stemmer. Det er vår TV-leder Gaudet Mitros og Donald Bergagård. Og du har tatt veien til Göteborg i kveld, Gaudet. Ja, det er herlig å være her, Arne, i datterkanalen, søsterkanalen Vision Sverige. Og bare å dele dette og kvelden med Donald, det er bare en opplevelse. Så det har vært en veldig fin kveld. Veldig fin. Veldig bra kveld har vi hatt. Ja, Donald, du er virkelig, hva skal jeg si, du har energi. Du er ikke akkurat helt ungdom, men nettopp vært her i Mjøndalen med studioopptak, og nå er du tilbake i Vision Sverige. Ja, og nå har vi vært i gang her med innspillinger og med direktsending. Fra klokka var vel tretiden da vi begynte vi med å spille inn, og siden har vi haft direktsending her, så det er full fart, vet du. Og i morgen er vi på gang igjen nå på søndag. Ja, det går veldig fort. Så denne helgen, Donald, er in action, og vi bare opplever folk sin melding og er veldig takknemlig for kanalen. Vi opplever det er veldig varmt at folk bare setter veldig pris på Vision Sverige. Det er mange som følger kanalen. Mm. Og den satsing som Donald gjør i Vision Norge og Vision Sverige er enormt. Og det er mange som følger deg noen ganger på klokka 4 på Vision Sverige og klokka 5 på Vision Norge. Ja. Og vi er så takknemlige at Donald står med musikk og teologien og historier og vitnesbyrd. Og også Donald er veldig flink programleder. Han er predikant, men han klarer å ikke sitte bare og preke hele tiden, men han klarer å spørre veldig. Flott spørsmål, og i kveld har det vært flere fine intervju med flere gjester. Ja, men så bra. Men når det gjelder TV-Vision Sverige, dere begge, så er det en kanal som ikke har vært på lufta mange år. Jeg kan jo si litt om det dere etterpå, men flere og flere går inn som partnere og givere. Ja, altså i kveld så fikk vi jo en fin respons. Hur många var det? Över 50? Det är 70 givare som gav ikväll. Ja, 70 givare som gav ikväll. Och det är stort för Sverige. Och för Sverigekanalen. Men vi har satsat med glädje här. Och vi har haft Johan och Gunilla Sigvardsson som har sjungit. Och vi har intervjuat dem och vi har lovat en CD och så vidare. Och uppmanat folk att ge 500 kronor liksom i den här bilden av stenar som vi har haft som
hjälpmedel då för att folk ska känna att jag är med och gör någonting och bygger någonting. Och det är en fantastiskt fin respons ikväll. Det är den bästa vi har på länge, tror jag. Ja, absolut. Och det som är fantastiskt, Arne, att Vision Sverige, det är grassrotkanal. Det är många, det är flera myndigheter som sänder. Det är livesändning varje kväll, akkurat som Vision Norge. Så det är en inte så det är inte så många år som vi satsar på Vision Sverige. Nu är det nästan på ordentligt nästan 4 år. Men den enorma utveckling som skedde i sista 3 år är fantastisk. Och inte minst också den biten med att vi nå invandrare i Sverige. Vi har det enaste kanal som sänder på arabisk, farsi, somalsk och serbokroatsk och spansk. Och vi jobbar också med ukrainsk. Men det som är väldigt i spissen är de 2 språken som ingen andra i hela världen satsar på. Och det är serbokroatsk, like tidlig Jugoslavia, och så somalsk. Och vi får en respons på det och vi får folk bli frälst. Det är det som är viktigt i kanalen, svenska blir frälst. Och en vandrare blir frälst. Och det gläder vårt hjärta. Ja, så fint. För det når längre och längre ut i Sverige. Kan jag rätta det spörsmål till dig då, Donald? Ja, alltså vi växer ju på något vis. Intresset ökar ju och vi märker ju, som ikväll då, så har vi ju märkt att intresset är stort i Sverige och blir större och större. Och förtroendet för kanalen växer när de ser att vi är inte här för äras skull eller framhålla någon persons skull eller för pengars skull. Utan vi är här för att vinna människor för Gud. Att bli räddade för evigheten. Det är det som är det viktiga. Och när folk känner den tonen, att vi har väckelsetonen, att vi är med och väcker folk och inbjuder dem till frälsning och visar vägen till evigt liv. Då vill folk vara med. Så vi hoppas att det här året blir en stor vändpunkt i Vision Sverige. Gaudet, då är det också slik att det växer fram stadig nya programledare. Både i Stockholm och Göteborg. Men också är det tredje sted som är etablerat nu med studio. Ja, det vi har runt 21 programledare mellan Stockholm och Göteborg och Norrköping. Och vi har från en yngre som är 21 år gammal till en och så yngre som är 85. Så vi har alla spektrum från ålder och det är glädje oss till det för vi har visdom och vi har också energi på bägge. Och från flera kyrkesamfund, vi har pinsa, vi har trobevegelse, vi har ekumeniska programledare men alla bränner för Jesus. Och det är otroligt, vi är så tacknämliga att riktig programledare kommer in och vi upplever att folk gör detta för de följer det kall. Och det är väldigt viktigt att om du inte har riktig programledare då måste tingen gå fel. Men också jag måste säga Arne att vi kunde inte göra vad vi gör i Sverige utan det stötte som vi får från Vision Norge. Och det är Vision Norge som stod bak i detta missionprojekt. Mm. När vi startade med Vision Sverige det var bara alla pengar, alla satsning, teknisk kompetens, pengar, satellit var från Norge. Och det vi är så tacknämliga här i Sverige att Vision Norge satsar på Vision Sverige och bara sätter in resurs och pengar och energi. Mm. Så vi har 2 kanaler som tjänar evangeliet i Skandinavien. Vision Sverige i Sverige och Vision Norge i Norge. Så det är otroligt, var är vi nu? Och vi upplever detta som en bännesvar för många här i Sverige. Ja, så jag vill säga det som svensk representant då, ifrån Sverige att vi är väldigt tacksamma för Vision Norges insats. Vi gick ju länge här och bad om att få en egen kanal och vi planade. Och jag sa just till Gaudet här att 1990, då hade jag visionen, då använde vi oss av något som heter Öppna kanalen här. Och det är en sån där, vad kan man kalla det, lokalkanal här i Göteborg. Som går på vad heter det, kabel, på kabel-tv. Och då började jag 1990 som den första evangelisten i Sverige började jag med tv. Och vi hade alltid en vision och en bön och längtan att ta steget ut till att starta en ny kanal. Fick inte riktigt till eftersom jag också har rest mycket mellan USA och Sverige. Så det var väl en av orsakerna. Men en dag så kände Jan Handboll att nu är det dags för Sverige att få en fri kristen kanal. Och vi började då i Floda, du vet.
Men då var jag också programledare, och Sten var med och Jan var med och jag var med. Och då började vi ju la grunden, fast det var ju Vision Norge. Det var ingen egen kanal, men vi startade då och drog upp linjerna. Det var fantastiskt. Helt till slut då, Donald Bergagård, vi är inne i den sista halvtimmen för insamlingen denna fredagskvällen. Vad betyder det att TV Vision Norge är på lufta? Ja, det betyder ju det att människor har möjlighet att höra Guds ord för det första och få vägen utstakad till frälsning och till evigt liv. Det är ju det handlar om. Det är ju ingen underhållningskanal, Vision Norge eller Vision Sverige. Utan kanalen är ju inget mål, utan kanalen är ett medel till att ge ett budskap som har frälsande effekt för evigheten. Det är stort, och det är därför vi satsar. Och det är det jag högaktat Jan Handvold för under alla år. Han har alltid varit angelägen om att vinna människor för Gud. Och inbjuda till frälsning. Det har varit en styrka i Vision Norge. Och det kommer det vara i fortsättning. Därför så ska man stödja kanalen Vision Norge. För att rädda människor för evigheten. Det är det viktiga. Det är vårt ansvar. Det är vår förmån. Det är vår glädje. Och det är vad vi ber om. Amen. Gaudet Mitros, vad vill du säga helt till slut? Jag säger att vi är så tacknämliga för alla givare i Vision Norge-familjen. På grund av det, vi har Vision Norge, vi har Vision Sverige. Vi jobbar med Vision Heaven. Tänk på alla de som är frälst genom det mediearbete och mediebedrift vi har. Men vi kan inte ta ära själv, men det är Jesus och det är dig som hittar kanalen och som investerar i Guds rike. Tack att du står med oss och stöttar kanalen så mer folk hör evangeliet och mer folk blir frälst. Tack för att ni var med i etterkant av deras egen direktesändning från Göteborg ikväll. Och Gud välsigne er i det ni står i. Och du ska ju etterhvert hem tillbaka till Norge då. Norge, yes. Gaudet. Kör försiktigt hem. Du ska väl ha en Jag vill bara säga det också. Att vi är så tacksamma för Gaudet. För han är visionär. Han har vision. Han har drömmar. Han har idéer, han har pågångsmot, han är inte rädd, han är villig, han har tro på Gud, tro på människor. Och det sätter vi väldigt stort värde på. Tacka Gud för Gauda. Amen. Han betyder väldigt mycket. Tusen tack. Amen, det kan jag skriva under på. Tack för att ni var med. Och Gud välsigne er. Och då är vi här i Mjøndalen igen, tack. Och vi går till callcentret. Den sista.